Hvis du skal stemme i Akershus, så har jeg en knallgod anbefaling til deg. Dere bør stemme på KrF på Malin Stensønes. Jeg har hatt gleden av å jobbe sammen med henne helt til starten av min karriere i Forsvarsdepartementet. Hun er et engasjert menneske med et stort hjerte som står på både for menneskeverd og familie. Men så har hun også ganske mye kunnskap om forsvar og utenrikspolitikk og en del andre ting. Så jeg ville valgt Malin her. Ja, kjære dere som skal stemme ved valget i Akershus om ikke lenge. Dere har en fantastisk mulighet til å få en meget god KrF-representant på ting, og det er Malin Stensønes. Hun har et stort engasjement, det favner bredt, fra utenrikspolitikk til menneskeverd og til å løfte de som trenger det mest i vårt samfunn. Så gjør et verdivalg den 9. september. Stem på Malin.